Velkommen igjen, alle sammen. Eller velkommen igjen til del, håper jeg. Kanskje det er noe nye òg. Det hadde vært kjempehyggelig. Nå i dag så skal vi liksom runde av denne serien med å snakke litt om plantenes formering. Under det så hører jo også pollinering og spredning av frø. Så det er liksom alt som har med formering og nyetablering av planter å gjøre. Og vi skal snakke om både aseksuell og seksuell formering, for det er to temaer som er veldig vanlige både hos planter, begge deler. Så da går vi fra illustrasjonsslide, og så har jeg en sånn, for de som ikke har vært der før, så har jeg hatt en sånn standardslide om dette her. Denne serien er basert på publikasjon i Norsk Forenings rapportserie, som ser sånn ut, som dere kan laste ned. Og ja, litt sånn, synes dette er veldig meningsfullt å holde på med. Jeg synes det er moro å kunne formidle det jeg har lært opp gjennom mange, mange år. Ja, jeg tror vi sier at det holder i denne omgangen, for de fleste har sikkert hørt den leksa her før. Så da skal vi gå rett på planteformering, og det er stort sett da frøplantene som vi skal snakke om, altså de plantene som danner frø fra nakenfrø til dekkfrø. Og det er sånn prinsipielt så er det to forskjellige måter kan formere seg på. En er en seksuell formering, som vi har snakket om litt tidligere også, hvor du har en sånn livssyklus som består av dannelse av pollenkorn, dannelse av frøemner, og så er det en pollinering og en befruktning, og så får man danna frø. Det som er viktig her, eller sånn, ja, vi kan si litt om aseksuell formering forresten. Det første, det er jo sånn formering som skjer uten at det er noe kjønnsceller involvert. Det kan være litt forskjellige måter å formere seg på aseksuelt. Noen satser veldig sterkt utløpet, sånn som sandstar. Man krabber bort til sanda og formerer seg på den måten. Det blir jo ett stort individ, en klon, men den kan jo også deles opp til adskilte individer. Og så har vi da en annen vanlig form for aseksuell formering, som er yngleknopp, hvor man har det dannes for eksempel i blomsterstanden, sånn som her hos løk, strandvilløk, bittesmå løker som kan falle med det, ja. Og eller hos liljer, hvor man kan lage sånne små yngleknopper i bladhjørnene. De har sine fordeler og ulemper, disse to formeringsmetodene. Seksuelle formeringen, er det litt av en viss usikkerhet til selve formeringen, for at det er mye som skal klaffe. De skal ha en reduksjonsdeling som funker, de skal få dannet pollenkorn, de skal få dannet eggceller, og det er liksom det er mye som kan gå gærent her. Men den kan være veldig effektiv, for at en blomst kan danne opp til, som jeg skal komme tilbake til, over 3 millioner frø. Men vet ikke det. Så det er ganske fordelaktig. Mens den aseksuelle formeringen er ikke så effektiv. Det blir ikke dannet så mange individer fra ett morindivid. Der har vi vel et lite knippe av sånne småløker her. Og så er det, når det gjelder seksuell formering, så har få en ganske stor genetisk variasjon uten en sånn seksuell formering, for da blir det en omstokking av arvematerialet. Sånn at man kan få nye kombinasjoner som kanskje er enda mer suksessfull enn morplanten. Når det gjelder aseksuell formering, så skjer det jo ingenting sånn av omstokking av gener. Da er det bare en ren kloning. Og det kan være veldig veldig greit i noen tilfeller, hvis det er en plante som er på et sted hvor det er superdupert å være allerede, så er det ikke noen grunn til å
og teste ut nye genkombinasjoner. Da det bare å stå på og formere seg og ta mest mulig plass. Det det alle vil, for med seg mest mulig. Så skal jeg se om jeg får stengt denne her. Jeg fikk en panel-hide-video på denne. Jeg vet ikke dere, men nei, det kom. Ok. Så, for jeg men jeg vil takke videre, du lille PowerPoint. Jeg vil si litt mer også om seksuelle formeringen. Fordi at det altså hos høyrestående dyr, sånn som vi så er det jo, det er veldig, på en måte veldig, det er hanner og hunder, og det er ikke så mye variasjon rundt dette. Mens blomsterplantene, de har mye mer variasjon i den seksuelle formeringen og hvordan kjønnen er organisert. Veldig mange planter har tokjønnede individer, sånn som dette er. Man har tokjønnede blomster, men altså, her er det veldig sånn forenklet hun og han, pollenbærere og fruktemner. Det er det mest vanlige. Så kan man ha så dette er tokjønnet individ med tokjønnede blomster. Så kan man ha tokjønnede individ som har enkjønnede blomster hver for seg, en hannblomster og en hunnblomster. Og så kan også plantene ha det sånn som vi har det hos mennesker og andre høyestående dyr, at vi har enkjønnede individer og enkjønnede blomster, sånn at man har rene hunnplant og rene hannplant. Det er liksom greit å være klar over sånn i forhold til eller grunnformering hos plantene. Nå er det så direkte der. En annen ting som jeg skulle komme inn på i forbindelse med formering, det er forskjellige måter planter kan pollinere seg på. Du kan ha selvpollinering, at pollen fra altså et arr mottar pollen fra egen blomst, eget individ. Eller man kan ha krysspollinering, at det er mellom individer. Og med krysspollinering så får man også en litt større genetisk variasjon enn med selvpollinering, selv om selvpollinering også gir noe genetisk variasjon. Så er det en sånn siste tilfelle her, da, hvor det er nabopollinering, man ikke pollineres med samme blomst, innenfor samme blomst, men innenfor samme individ. Et lite øyeblikk fra der. Jeg fikk bort den. Alt et eller annet sånt som legger seg på i tillegg. Det er ofte så er det en fordel å krysspollinere, og det er for å få økt genetisk variasjon hos avkommet. Og det er mange fantasifulle måter, eller fantasifulle er kanskje litt feil å si, men det er mange forskjellige måter for å skille, forsikre seg om krysspollinering hos plant. Og der har vi, det kan være rent genetisk at det ikke blir avkom hvis en plante pollinerer seg selv. Da er det avansert genetisk makt. Mekanismer, og det er ikke så lett å observere, men det vi kan observere, som også hjelper med å minske risiko for selvpollinering, det er hvis man har et skille mellom hunn- og hannlige deler i om og eller tid. Og det kan man selvfølgelig gjøre sånn ved å skille blomster, sånn som hos starr, så har vi noen som har egne hannaks, sånn øverst her er det en egen hannaks, og så er det egne hunnaks. Da får man et visst skille i rom mellom de forskjellige delene. Vi kan også ha en skille i tid, sånn som hos geiterams, hvor pollene er modent, altså øverst her, så er det de eldste blomstene, der pollene har vært modent, eller er ferdig med å gi seg, det er ikke så mye av pollknoppene, og så begynner nedover, så kommer de hundlige delene, altså arrige, og er mottagelige for pollen, men da er de øverste blomstene, i hvert fall innenfor blomsten, så er det ikke
ikke mer pollen, sånn at det minsker også sjansen for at den skal pollinere seg selv. Og dette er sånn når pollen er moden før arret er moden, det er mottagelig, så kaller man for først hannlig. Tilsvarende så har man en først hunnlig variant, som for eksempel dunkjempe, som arret, kan se arrene stikker opp her topp blomsterstand, der de modne før pollenknoppene, sånn at vi får en viss adskillelse også på en måte både i tid og rom her da. Og så har vi en veldig berømt eksempel på at pollenknopp er fysisk skilt fra arret. Man finner oss mange arter av nøkkelblom. Her er kusimre som er et eksempel for elefant, som var gratis bilde. Unnskyld. Og der, når man ser på den blomsten venstre her, så har vi et lang griffel, og så kommer arret i, og så har man pollenkorn, veldig, veldig korte stilker nederst i dette her, eller langt ned i dette blomrøret. Så kan man ha en annen type blomst, hvor griffelen er veldig kort, arret på toppen her, og så er bærerne festet øverst i røret. Sånn at da vil det er jo pollen og arr skilt veldig fysisk fra hverandre. Og hvis dere kan legge merke til at den ene her, så er arret i samme høyde som pollenbærerne og tilsvarende her. Og det vil også sånn, ha noe å si for hvor pollen festes på pollinerende insekter, sånn at de setter pollen på riktig sted i blomsten. Og dette her er en sånn genetisk fordeling i en populasjon av nøkkelblom. Så hvis dere, nå begynner vel nøkkelblom å komme, så er det kanskje litt ille å oppfordre til å gå ut og ta med seg en lommekniv og skjære opp blomstene, men det kan jo studere en eller to og se på om dere finner sånne langgriflete som heter, og kortgriflete blomster. Så er det litt om det vi kaller for pollineringsbiologi, er historien om hvordan kommer pollene seg fra pollenknapp til arr. Der er den delt inn en del forskjellige typer pollinering som jeg skal gå gjennom. Vi har altså den enkleste formen på en måte, det er vindpollinering. Da er det luftstrømmer og vind som bringer pollene fra pollenknapp til arr. Og det er jo en del karakteristika ved arten som har pollinering. Blomstene er små og lite farger, for at de har ikke behov for å tiltrekke seg noen insekter eller noe sånt. Det er ofte store mengder pollen, og det er jo viktig for at det skal bli nok til at pollen skal kunne treffe et arr. Det er på hundegras og på furu, så kan det noen ganger stå sånn skikkelig sånn skyer av pollen rundt plantene. Og har man hus eller hytte i nærheten av en furuskog, så er det et stor ergrelse når man hadde pusset vinduene, så legger det seg et tjukt lag med pollen på vinduene. En annen ting som er karakteristisk for blomster som er vindpollinering, det er at pollenknappearret sitter eksponert for vær og vind. Så er det veldig tydelig her på hundegras, hvor pollenknappene stikker ut og ligger sånn, henger og vifter i vinden. Og arrene også er veldig sånn stikkende sånn at og store, sånn at de lett kan fange opp pollen som farer forbi. Dette her er en sånn pollineringssyndrom her er mest vanlig i åpne områder, fordi at tett skog, så blir det liksom ikke nok bevegelse i lufta, og det blir så mye annet som pollene henger seg opp i på veien, sånn at det er ikke noe særlig gunstig. Dette her er jo en pollineringsmetode som ikke krever noe annet enn luftstrømmer, så sånn sett så høres det ut som veldig sånn grei og måte og pollinering på, men det som er ulempen med vindpollinering, det er at det kan si at det er dårlig presisjon. De pollenkornene er bare ute i lufta, og så fordi det er til den riktige måte, så er de
har de ganske mye flaks. Derfor også produserer sånne enorme mengder. Man har faktisk også tilpassninger i selve pollenkornet for å kunne fly langt, sånn som her er et farget pollenkorn av furu. Der er liksom selve pollenkornet, er den her mørke feltet, og så har det luftsekker på hver sin side. Det ser litt ut som sånn der Mickey Mouse-hur. Men det hjelper da til å få større overflate i forhold til volym. Så har vi vannpollinering, som er et ganske interessant fenomen, og det er sjelden. Det er faktisk ikke mer enn 150 arter på verdensbasis. Og da er vannpollinering, så fraktes pollene i vann eller på overflaten av vann. Men hos planter som lever i vann eller sump, så er de aller fleste, de stikker huet over vann og er enten vind- eller insektpollinert. Men som sagt, noen ytterst få, de har hele syklusen under vann, sånn som ålegras som finnes i våre farvann, ganske store mengder i saltvann, salt eller brakkvann. Det er ikke noe typisk fotogen plante, så det var grunnen til noe av det bedre jeg fant den her gamle illustrasjonen her. Man ser, så har sånn samlinger av blomster oppover i sånn hjørne av bladslirer. Dere har sikkert sett ålegras noen ganger på strender og sånn, det blir ofte gjerne skylt. Det er litt mer sånn karakteristisk, det der bladet med de der vintene, eller hva skal jeg kalle det for noe. Og denne plansjen skal kalles for bontang, så det har noen hatt assosiasjoner til tang, men det har overhovedet ikke noe med tang å gjøre. Det er et helt annet del av systemet. Det som er veldig kult med ålegras, det er at det er pollen som da bare slippes løs i vannmassene, som flyter rundt. Og de pollenkornene er utrolig spesielle, det er det rareste pollenkornene i verden nesten. Pollenkorn, det er veldig, veldig langt og tynt. Det kan være så langt som et par millimeter, men bare 0,008 millimeter diameter. Det høres jo litt ut, men det som er veldig nyttig med å være så lang og tynn, det er at det er lett å komme bort et arr, sånn som her. Og det som også er en liten ekstra funksjon de har, det er at hvis de kommer bort i et land, så snurrer det seg rundt sånn at de ikke skal fare videre. Så kan de få pollinert bruk av ålegras. Ja, bare en liten plansj for å vise det der med at de aller fleste vann- og sumpplanter, de går oppover over vannflata når de skal blomstre og sette frukt. Noen har blomster som flyter mer eller mindre på vann, sånn som nøkkeroser, eller ligger i overflat på et eller annet vis. Men det er alltid enten noe vindpollinering, sånn som på, skal forestille takrøy her, dunkjevle. Insektpollinering som stisser med mer innfallende blomster. Nå har vi da snakket om vindpoll og vannpollinering, som er litt mer sånn ikke så spesialisert. Vi skal gå over til å snakke om dyrepollinering, som er en mye mer spesialisert næringsmåte. Det som er karakteristisk for arter som har dyrepollinering, det er at blomstene er vanligvis store og fargerike, og de kan ha duft, eller noen ganger ikke ha duft. Men det som er, fargerike blomster tiltrekker seg insekter, fordi at der vet de at, eller andre dyr, der vet de at det kanskje venter en belønning i form av nektar og eller pollen. Dyrepollen kan være insekter, det er det stort sett, i vår flora så er det insekter. I andre deler av verden kan også fugler og pattedyr være pollinatorer. Og når vi kommer til spesialisering, så er det begynner å bli skikkelig gøy med sånn spesialiseringer til pollinator. Så han kan ha en veldig sterk sånn koevolusjon eller samevolusjon mellom planta og
pollinator. De enkleste blomstene, har akkurat noen eksempel på det her, de har kanskje bare pollen å tilby, og det er ikke noe sånn, det er, insektene kan mer bare traske rundt i blomsten, mens andre er veldig spesialisert i forhold til hvor pollene fester seg på insekt og sånne ting. Sånn at med en sånn type dyrepollinering så kan man få veldig høy presisjon i pollineringen, i motsetning til vindpollinering hvor det bare er ute i luftmassene. Det er veldig mye forskjellige tilpasninger eller karakteristika som man kan se hos insektpollinerte planter. Og som man veldig ofte ser, er sånn som en stemmorsblomst her, så har man det man kaller for nektarguider, altså sånne striper inn mot midten som skal lede insektet inn et viktig sted der den kan finne nektar, og selvfølgelig også få pollen på seg. Noen planter har den strategien med å samle flere små blomster i stedet for å lage en stor, også hvitkløver, og selvfølgelig også hele korkplantefamilien som vi snakket om sist gang. Så har vi noen som satser litt dobbelt, sånn som selje. De har nektar, og dufter litt, og har, altså, ja, de er jo gule og fine, så et tippet insekter synes det er interessant å se dem. Men selje kan også risikere at det blomstrer før, mens det enda er kaldt, og det før det er en særlig pollinator utflyr. De kan også pollineres av vind. Hvis det ikke kommer noen pollinatorer, så er det å drysse litt pollen ut i vinden, en sånn strategi. Jeg måtte vise et eksempel på fuglepollinering fra en sørafrikansk busk av Protea-familien. Det er vel jeg tror det er en sunbird som pollinerer her fra en botanisk hage et stykke utenfor Cape Town. Så snakket vi om veldig sånn spesielle tilpasninger til mellom pollinator og blomst, og den kanskje en av de mer spesielle er den som finnes hos, eller det har sett litt forskjellig norsk navn, jeg kaller den for Darwins orkidé, for at Darwin han fikk tilsendt en orkidé som finnes på Madagaskar. Darwin fikk tilsendt planter av den der som han dyrket i drivhuset sitt, og der er blomsten sånn litt fra siden, og så har den en kjempelang nektarspore. Så nektar produseres opp her, og så renner det ned og legger seg i bånd. Og nektarsporen den kan være opp til 30 cm lang. Og dette var sånn som fikk virkelig Darwin til å klø seg i huet, for møll med så lang spore, med så lang snabel, sånn at den kunne rekke helt ned dit, det fantes ikke. Så det var litt sånn, hvordan er dette her? Men så var det 12 år eller sånt, etter Darwins død, så var det noen som fant denne her pollinatoren, for det var en møll som da ble nyoppdaget, og som fikk edikt i artsepitetet sitt. Så det var liksom den møll som var forutsatt at måtte finnes. Litt andre eksempler på hvordan planter kan liksom ha forskjellige strategier for å tiltrekke seg insekter. Så hos Orsve så har de sånne blomsterstander. I stedet for å liksom ha mange små blomster, så har de for så vidt mange små blomster i midten som er fertile, og så er det sterile blomster i randen som bare skal tjene til å trekke til seg insekter, gjort insektene oppmerksom på blomstene. Og så har vi myrkongle her, hvor det er ikke selve blomsten som virker tiltrekkende på insekter, men det er høyblad som står opp rundt blomsterstanden. Det er sånn et vell av varianter for hvordan trekte seg, eller lurte seg insekter. Så vi snakket litt om et veldig morsomt fenomen som man kan kalle for narrepollinering, og det er, som jeg sa, så får jo insekter eller dyre gjerne en
de kommer til blomstene fordi at de vil ha noe, enten det nektar eller pollen. Mens de som driver med narrepollinering, de seiler under falsk flagg og skal til synelatende tilby insekter et eller annet, men så er det bare tøys. Jeg har vært inne på noen av dem tidligere, sånn som Morphophallus, som vi dyrker i veksthusene på Tøyen, som har en farge og en lukt som råtnende kjøtt, så den dekker til seg åtselsfluer, og pollinerer seg åtselsfluer, men fluene blir jo lurt, de får jo ikke noe ut av dette her. Tilsvarende gjelder det med flueblom, som ligner på blomstene ligner på hundinsekter og lokker hanninsekter til å veps her, tror jeg, som da kommer og setter seg på blomsten og tror at den skal pare seg, men i stedet for å få pare seg så får den polen på hodet og så flyr den videre og blir kanskje lurt igjen, men da får i hvert fall orkideen nært seg. Da har vi Rafflesia, som er verdens største blomst, som har samme strategi som Amorphophallus, men det er å se ut som og lukte som bederva kjøtt. Så har vi en veldig spesiell variant her, som ikke er så opplagt for mennesker, men veldig opplagt for insekter, for der er det også rød skogfrue, som er en orkidé, som altså for i insektøyene så etterligner den fagerklokke. Det er ikke veldig opplagt for oss, men det har noe med hva de ser av ultrafiolett lys, sånn at det er en del insekter da, som tror de skal til fagerklokke og få nektar, og så stikker de huet i en rød skogfrø i stedet. Og gjør de det mange nok ganger, så får også skogfrøa pollinert seg. Og så tenkte jeg vi skulle gå inn på spredning av planter, det som er kalt for spredningsbiologi, og der delvis for at jeg har et slide fra den undervisningen som jeg bruker det også det kompendiet til, men jeg tenkte også kunne være greit også å ta et biologi, skulle det stå ut av, unnskyld, spredningsbiologi, skulle det stå, og altså, ta noen stepp tilbake og se hva det er som spres, også forskjellige grupper av planter som vi har vært innom, fra Amosel har vi ikke akkurat vært innom, vi har innom snelle krokodilplanter og bregner som spres ved hjelp av sporer. Det var altså karlsporeplantene. Så har vi frøplantene, nakenfrøte og dekkfrøte, som spres med frø. Og nakenfrøte har spret frøene og eventuelle strukturer som er festet til frø. Mens de dekkfrøte, som jeg også nevnt så vidt tidligere, så de har også frø, men i og med at de har frukt, eller kan være samling av frukter, eller frukter med omliggende strukturer, så får man et vel av muligheter for forskjellige tilpasninger til spredning. Sånn at det er veldig gøy å se hva det er som er liksom alt det går an å evolvere fram gjennom en del. Del noen tusen eller millioner år. Altså, vi har snakket om formering ved fragmentering og utløpere i yngleknoppen. Det, altså det er også på en måte en del av spredningsbiologien. Det som spres kalles noen ganger for en diaspore. Det er ikke noe vi skal legge noe særlig vekt på, men det er liksom, fordi at det er ikke så lett å snakke om frøspredning, for at, altså, for så vidt så sprer man frø, men noen ganger så sprer de ikke bare frø, men masse omliggende strukturer også. Så derfor blir det liksom litt feil å kalle det frøspredning hele veien. Men ja, vi har for pollinering så har vi litt forskjellige typer av spredning. Den aller enkleste spredningsmetoden er passiv selvspredning. En litt spesialisert metode. Og her så er plott at frøene hindres fra å falle rett på bakken ved at de holdes tilbake på et eller annet vis på planten. For eksempel i kapselfrukter, sånn som hos valmue. Da ligger frøene opp her, og så er det hull i kapselen, og så
Når stilken her settes i bevegelse av noen ytre påvirkninger, så slynges frøene ut, og det kaller man for ballistisk spredning. Der at det hives ut, sånn på den måten der. Det kan være sterk vind, eller det kan være dyr som passerer forbi, eller forskjellig. Dette er jo ikke veldig effektivt, fordi frøene kommer ikke veldig langt, med mindre det kombineres med vind, for eksempel. Men det kan være ganske effektivt over tid på en måte, fordi at disse her strukturerne er ofte veldig sånn stive og blir stående, kanskje gjennom hele vinteren. Sånn som her, ser det en masse rim på disse her. Sånne, man har sånne plantedeler eller sånne fruktsamlingsdeler som, med frø som blir stående over hele vinteren og sprer frø, så kaller man det for vinterstander. Det er veldig mange norske planter som har sånne vinterstander, og da kan de stå der og vente på solide vinterstormer, eller de kan få litt hjelp og skli bortover skare eller snø og sånn, sånn at det på en måte forlenger spredningen også, men også kan gjøre den mer effektiv enn å bare spre alt sammen om høsten før snøen kommer. Så har vi en aktiv selvspredning, og mens passive selvspredning ikke er så mye action på, så er det veldig mye action på den aktive selvspredningen. En type spredning som involverer spesialiserte strukturer og har en aktiv utkastningsmåte på frøene. Og der vil jeg bare anbefale å gå inn på YouTube, for der er det veldig mye gøy. Man kan søke på explosive og seeds, eller et eller annet sånt, eller søke på grupper av planter som man vet har det. Der kan man for eksempel se i sakte full fart, blant springfrø sprer frøene sine. Springfrø er plant som har grønne kapsler, som er veldig saftige. De tørker ikke ut, sånn som kapselen hos valmue som vi så på nettopp. De er grønne og beholder en sånn saftspenning. Og så når det saftspenningen blir stor nok, eller ved berøring, så utløses spenningen, og frøene slynges ut. Eller noen kan bli har vel funnet noen spesielt som hvor frøene henger igjen, for det er voldsomme krefter. Frøene kan bli slynget ganske langt av gårde. Det er mange videoer på YouTube som viser hvordan dette skjer. Og jeg har som en del av jobben min å samle frø ute i naturen, og det å samle frø av denne er jo helt håpløst, for de spretter jo alle veier. Du kan ikke ta på dem, for da må liksom kaste seg over dem og ha dem inne i hånda, for at de ikke skal stikke. En annen form for selvspredning finner man hos størkenebb, som har en sånn frukt, som er en spaltfrukt. Man tenker seg at disse her snurrene her bare legger seg ned en pent, og så er det som en liten klump vann, så er det sånn ser ut før de slynger ut frøene. Men igjen da, sånn som springfrø, så er det en uttrykking og en spenning, og hver av disse her så ligger det et frø som slynges av gårde når denne spenningen plutselig opphører, og denne delen av frukten spretter opp. Vi skal ha mest norske eksempler i denne forelesningsserien, men jeg kan ikke la være, når vi snakker om aktiv selvspredning, å nevne sprøyteagurk, som jeg ser her. Dette er også det er også sånn masse på YouTube, du kan søke på squirting cucumber, så finner man masse rart. Det er veldig artig plant. Vi dyrker den også i systemet i Botanisk hage, så hvis dere er med på noen omvisninger der på høsten, så kan dere prøve dere. Det er
Så en sånn frukt som egentlig en kapselfrukt, men den er saftig, men det tørker jo sakte ut, og det er saftspenninger. Og når det har tørka lenge nok, men ikke til helt knusktørr, eller noe kommer bort den, så løsner frukten her ved basisen av stilken. Og så er det et kjempeovertrykk inni her, så frøen virkelig sånn spruter ut som fra en, jeg vet ikke hva. Det er ganske fascinerende å se hvordan de da, jeg har hatt med studenter på omvisning som skvetter når denne her begynner, når de tar forsiktig en frukt, og så, oi, der fyker av gårde, de kan fyke flere meter bortover i lufta. Det er den mer dramatiske varianten, mens vår hjemlige stemorsblomst, den tar det litt mer. Der er det også en kapselsfrukt som tørker ut, men her er mer sånn at frøene knyttes ut. Dette er bildet her som jeg fått i, tror jeg nok er litt sånn der oppstilt på en måte, for at blomsten her, og så er det en kapsel her som har åpnet seg, og så er det på den måten, skjer det på den måten at sideveggene de går mot hverandre, og så esser frøene ut, sånn at de kommer i en sånn klem, men holdes fast, men når det trykket kommer forbi et visst punkt, så spredt frøene ut. Litt mindre action enn sprøyteagurken, men det er veldig, veldig morsom mekanisme det også. Ja, så er det andre typer frø kan være spesialisert til å spres, er vind. Akkurat som pollen kan spres med vind, så kan brød og frukter spres med vind. Og hår er veldig, veldig effektiv utsetning til vindspredning. Alle kjenner jo til løvetann selvfølgelig, som har frukter med hår som er sånn sveveapparat. Og disse hårene, det er litt gøy, for de kan ha litt sånn forskjellige oppbindelse i forskjellige deler av blomsten. Hos løvetann så er det, har vi også frukter, og så er det en sånn lang forlengelse av overgangen fruktemne begeblad, og så er det begebladene som har blitt omdannet til sånne lange hår. Hos vier så er det, kan det ligne en del, men her er det frø som har utviklet en sånn hårdusk, og de frøene ligger da inne i en kapselfrukt. Når det kommer så mye frø som dette, så blir det jo veldig rotete strukturer, så det er ikke lett å se hva som er hva. Men da, mens det er hele frukten som spres hos løvetann, så er det bare frøet som spres hos bier. Regnrose har en annen variant. Der er håret dannet av griffelen og fått sånne utgreininger, sånn at det skal bli bedre flyvedyktighet. Og tilsvarende som hos løvetann, så er det hele frukten som er den enheten som spres hos regnrose. Vinger kan også brukes til å spre frø og frukter med vind. Det har vi også hos de nakenfrøete, sånn som hos furu, som har fått en liten vinge på frøet sitt, sånn at det kan fly et stykke. Andre former for vinger er sånn som hos alm, som har en bøttfrukt med en vinge. Den har spaltfrukt med vinge, som som regel fyker av gårde som en enhet. Mens hos lind så er det mange nøttfrukter som er samlet sammen i en fruktstand, og så har man en sånn felles vinge for disse her, sånn at er det flere frukter og frø som spres sammen. Litt sånn kuriose her igjen, det er vindspredning kan være så mangt. Her er det fra bittesmått til ikke akkurat kjempestort, så i hvert fall rimelig størrelse på. Orkideer har verdensrekord for små frø. Som jeg nevnte
Eller så kan en orkidékapsel ha så mange som 1,4 millioner bitte små frø. En blomst kan gi opphav til over 3 millioner frø. Og da sier det selv at det en ganske effektiv måte. Det mulighet for veldig mye avkom. Selv om orkideer, de må treffe på en sopp, for de trenger samliv med sopp, men det, i hvert fall kan det potensielt bli veldig mange av dem. Her det en sånn gammel plansje med forskjellige utforminger av orkidefrø. Noen bare bittesmå, noen har en rimelig stor vinge. Og det sier jo litt om størrelsen her, at det jo cellestrukturen dere ser her, sånn at de ganske, ganske sånn forstørret opp. De aller minste orkidefrøene, de bare 0,2 millimeter lange, altså en femtedels millimeter. Dette er bitte smått, og det kan jo da fyke veldig lett av gårde med vinden. Den største, sannsynligvis den største frø med vinger finner man hos klattegresskar fra Sundaøyene. Og det jo ikke et kjempestort frø i forhold til frø som jeg har sett på tidligere fra den doble kokosnetta, som de aller største frøene i verden. Men det ikke så verst størrelse på disse her heller, med selve frøet her, og så en gigantisk, helt papirten vinge. Og disse her ligger stablet tett i frukter som kan være så store som fotboller. Dette en klatreplante. Jeg prøvde å finne noen fornuftige bilder av det, men det eneste jeg fant fornuftige bilder av var frø. Disse frøene er så opp til 13 centimeter tvers over. Jeg har litt å fly med. Ja, samme måte som for pollen, så kan også frø spres med vann. Det er litt vanligere enn vannspredning av pollen. Det er da planter som tilknyttet av vann og vassdrag, eventuelt havstrømmer. Det ikke alltid like opplagt at man har vannspredning, for det ikke alltid det så veldig synlig, sånn som hos sverdlilje, som en sånn sumpplante, så har vi kapsler med frø her. Igjen da, hvis dere går en tur på sensommeren i høsten med en liten lommekniv, så kan dere ta og finne et sånt frø, og så kutte det over, så vil dere se at det store luftrom inni disse frøene, sånn at de har på en måte en liten redningsvest eller svømmevinger, disse her frøene, sånn at de kan flyte av gårde på vannet, og ikke bare synke til bunns. Eller, ja. Så det liksom en måte å gjøre det på, å ha hulrom inni frøene. Sennegras gjør det på en litt annen måte. De har veldig mange starr som vokser vann. De har frukt med korkvev, altså sånn porøst vev som ikke suger så mye vann. Da kan de flyte av gårde ganske langt. Og dette et bilde som Jan Wesenberg har tatt av sennegrasfrø, som i en eller annen flom har havnet langt opp stammen av en... De har flyttet av gårde med vannet, og så har vannet trukket seg tilbake etter en flom, og så det sånn av sennegrasfrukter på toppen. Og litt dårlig spredningsstrategi når det havner opp i bjørk, for der det ikke så mye... Og spire for, men en del har sikkert kommet på litt mer fornuftige steder å spire også. Det er jo sånn det er med frø, det er ikke noe presisjonsspredning av frø som regel, det må liksom bare prøve så godt de kan å få komme seg vekk fra bortkanten til et fornuftig sted. Litt kuriositert med vannspredning, som jeg synes er litt gøy, det er da vi er ute av land igjen, eller ikke helt, vi kan på en måte ut av land og hjem igjen. Det er disse frøene her, som i gamle tider i Norge ble kalt for vettnyrer, eller løsningssteiner, som er frøene av en tropisk ertepotte, slyngpotte. Den er heller ikke sånn veldig fotogen, men jeg kan se at det ganske store ertebelger her som kan bli i hvert fall halv meter, tre kvart meter.
og som har disse her vettnyrene, eller der de hører hjemme heter det sikkert noe helt annet, men her i landet har de vært kalt for vettnyre, for at de flyter bra, og de har kommet til Nord-Europa fra de vestindiske øyene med golfstrømmen og skylt i land. Her. Nå liksom våre forfedre og formødre fant der på strendene, så skjønte de selvfølgelig ikke bære hva det var, for jeg tenkte at de får den på spire i det hele tatt. Og de hadde gjort, så hadde de jo dødd den første vinteren. Men dette her ble jo sånn som er litt sånn spesielt, at de skjønte ikke hva en stein, det ble opphavet en del folketro og folkmedisin, og det med løsningssteiner kommer fra det, for at det var en sånn tro på at hvis en fødende kvinne hadde en sånn i hånda, så ville fødselen gå lettere. Det er en løsning, men det er også sånn så det ser jo litt sånn nyraktig ut, sånn at det kunne være sånn nyrende til en eller annen og underjordisk. Litt forskjellige tolkningsmuligheter. Ja, nå kommer vi til de litt mer spesialiserte spredningene. Hva er dyrespredning, det jeg vil snakke om først, som kan skje på veldig mange forskjellige måter. Vi kan ha dyrespredning ved spising. Det kalles også endozookori, altså at det er noe zoologisk. Det gir jo en ganske grei presisjon, for at dyret vil kanskje også gjøre fra seg på steder hvor det kan være gunstig å spire, og i tillegg så ville frøene ha med seg en liten gjødselpakke fra avføringen. Men det må være ganske tøffe frø der, de må tåle en reise gjennom en tarmkanal, så det kan ikke være, poenget er jo at de skal beholde spireven, de kan ikke gå i stykker på veien. Og for at dyr eller fugler skal gidde å spise dette her, så må han legge energi og ha noe tilby dyret. Og det er jo veldig ofte saftige eller næringsrike strukturer. Sånn som hos markjordbær, hvor vi har en sånn oppsvulma blomsterbunn, som er den saftige delen og den attraktive delen. Bringebær, som er en samling av steinfrukter. Og så har vi for eksempel et av, eller noen, dette er jo noen få av mange eksempler, med barlin, som egentlig er en nakenfrøt, så den har ikke en ordentlig frukt, men har en litt sånn bærlignende struktur. Og frø ligger inni her, og så er det en frøkapp utenfor som er rød. Og her kan vi merke at det er en sånn kontrast mellom det mørke og det røde, og det er sånn, fugler er spesielt, blir spesielt tiltrukket av denne kontrasten. Og dere vet sikkert at barlin er ganske giftig, men akkurat denne frøkappen, den er giftig, og frø går bare gjennom den kanalen, sånn at det kan fuglene tåle å spise. Så er det forskjellige måter som frø og frukter kan feste seg utenpå dyr og bli spredd på den måten. Det vi kaller for spredning utenpå dyr, eller episokori, hvis man skal bruke et litt finere navn. Da er spredningsenheten, altså frukten eller frø, det er utstyrt med en eller annen krokle eller et eller annet som kan feste seg i pels eller i klær. Borre er velkjent, den har sine krokbygger, og der er det hele blomsterstanden som da kommer seg fram her i verden med å sitte fast i pels eller klær. Altså humleblom, som har også sånne små kroker som man ser nøyere etter, som er altså hos borre så er det en hel blomsterstand, for det borre er en kurveplante, sånn at det er en hel kurv som spes. Mens hos humleblom så er det gjerne en og en av disse smånøttene som spres. Og sånn overfladisk så kan disse se veldig like ut, men her har vi det å kalle for en konvergent evolusjon. Altså de har liksom sånn samme svar på lignende utfordring, uten at det betyr at det er i slekt.
Da kan vi også ha en spredning utenpå dyr ved klebrige frø eller frukt. De fleste kjenner sikkert til linfrø, at de kan bli ganske sånn klissete hvis man legger dem i vann, og det er jo en sånn tilpasning til spredning, selv om vi spiser dem også, men da tygger vi dem gjerne også, så det er litt sånn dumt for frø. Men de kan også, både de og frøene til kjempe, kan bli også veldig klinete, det kan feste seg på poter og sko og alt mulig. Og tilsvarende for Linnea, som har kapsler med en klebrig kjertepar, sånn at da kan få fraktet gårde hele kapselen med frø. Så har vi dyrespredning ved misting eller nedgraving, kan man kalle det, i hvert fall. Og der er det også, for dyret så er det maten som er penge. Ekorn og fugl og sånn, de spiser gjerne, fugl spiser gjerne bær og frukter, ekorn vil gjerne ha nøtter, og noen spiser de, og noen lagrer de, og noen mister de på veien, og i det hele tatt, det er mange muligheter for å spres. En veldig spesiell spredningsform av sånn misting og så videre, det er marsfjol, som har, og veldig mange andre arter også, som har maurspredning. Da er det av frøet, som vi ser her, eller her, et sånt vedheng som mauren liker godt å spise, men maurene er jo sosialdyr, så de spiser ikke, de stopper ikke opp ved en marsfjol og spiser. De går sånn, de tar med seg frøet hjem til tua, og igjen så mister de noe kanskje, og noe, for noen så spiser de av vedhenget, og så hiver de resten utenfor. Ja, så har vi jo et litt sånn dobbelt tema da, mot slutten her, menneskespredning eller kulturspredning, for det er jo også fascinerende. Det er jo vanlig dyrespredning, kan kalle det, men over lengre avstanden ofte, og i større mengder av andre spredningsmetoder, sånn som for eksempel på innsiden av skjermene på biler, hvor man kan, det er et forskningsprosjekt hvor de har skrapløs jord og sand, og trahert frø, og for oppformert planter. Og dette er jo selvfølgelig, det er jo ikke noe nytt, det har skjedd så lenge mennesker har levd og beveget seg. Og nyttmat og nyttplanter har man jo drasset rundt på, høy har man drasset rundt på, man har drasset rundt med ballast. Alle disse her aktivitetene, så sprer man også planter. Senere årene så er det jo mye som har vært oppvind, det er innførsel av bydplanter, som jo også kan etablere seg, bli hagerømlinger og gjøre veldig, veldig stor skade. Så for at ikke det skal bli en litt for sånn halvdepressiv avslutning, så har jeg liksom bare lyst til å vise som avslutningsvis en veldig morsom studie om langdistansespredning. Vi har bare nevnt så vidt at frø kan spres litt sånn lengre eller kort, og veldig mye så er det korte. Men her er det en artikkel som viser at, og man har andre eksempler om den er liksom spesielt morsom, at langdistansespredning, det er faktisk mye vanligere enn en skulle tro. Og her er det en studie som viser at neslefamilien, sånn på verdensbasis, har hatt flere enn 92 langdistansespredninger i sin evolusjonære historie. Her har de laget en litt sånn gøyal figur, jeg tror dette skal forestille Sør-Amerika med Amazonas, og så er det Europa, Afrika her, og det med alle mulige spredningsmåter. Trær som har ramlet ut elva, seilt av gårde med plantebiter eller frø, havnet i land, mindre, ja, alle forskjellige former for deler som kan ta med seg frøene, fugler i lufta, fugler på land. Dette er sånn som de har, jeg har ikke lest det i detalj, men det er jo sånn som de har vist at det er veldig sannsynlig. Sånn at tornadoer, du kan ha små tsunamier, masse forskjellige måter å spre på. Og det gir oss på en måte mening, da, for at alt, altså, dukker det opp en liten øy i et eller annet sted, så
samme hvor isolert den er, så dukker det opp planter der til slutt. Så da tror jeg det sier at det er denne artige figuren her avslutning, og så nå da som vi snakket om, nå er serien slutt.